Hei folkens! Og hva er det med den nye videoen her på vår kanal? Jeg har lyst til å starte litt og si en ting. Men en ting jeg vil si er veldig kjapt. Kommenter hva slags video dere vil se. Så vet vi hva slags video dere vil se. Og hvis det er noe vi ikke har laget her på YouTube, så må dere også gjerne skrive det. Så det kan være at vi kan få prøve noe nytt også. Ja, men over til deg jeg har lyst til å si. Jeg vil bare takke en veldig spesiell person. Blant annet Fondheim-mutsa, som er i bakgrunnen her nå. Ja. For det at hun har vært live i over en måned. Ja, snart to måneder. Ja. Så jeg vil bare takke hun for jobben hun gjør. Og så vil jeg... Ja. Vil jeg at alle som ser denne videoen her skal inn på Panderne sin YouTube-kanal. Vi kommer til å linke inn i infoboksen. Ja, så gå inn på Panderne. Og abonner. Og abonner på Panderne. Og trykk liker. For det fortjener han virkelig. Fordi abonnerer på Panderne. Han har vært inne og sett på vår kanal. Og da vil vi gi en stor, stor shoutout til både Panderne-mutsa og Panderen. Ja. Så dere må gå inn og abonnere. Yes. Så må dere huske en viktig ting er å gå inn på Twitch. Og så må dere gå og følge Panderen-mutsa på Twitch. Ja. Og så er det veldig viktig at dere går inn på YouTube og Twitch. Og at dere går inn på Twitch, og så må dere huske at Panderen er live hver fredag. Klokka 8. Da kjører han filmstream, så da må dere ikke huske å gå inn og... Og så linker vi YouTube-en hans i infoboksen. Ja. Så da må du ikke glemme. Da må du huske det. Og så må dere huske å kommentere hva slags video dere vil se. Og så må dere huske å trykke liker på denne videoen dere liker. Yes. Sånn at vi ser hva dere liker og ikke liker. For da vet vi hva dere vil ha mer av, og hva vi ikke vil ha mer av. Så vil jeg bare takke Panderen og Mutsa for den gode jobben noe mer. Ja. Og så håper jeg på å få møte dere en gang. Ja, og så håper jeg at vi får møte dere en gang. Håper vi får møte dere i 2024. Og så må dere... Og så vil vi bare takke for alle som har abonnert på oss. Ja. For det setter vi veldig stor pris på. Yes. Og så vil vi bare takke for alle som har donert i 2023. Ja. Og så hvis det ikke gjerne vil, hvis det er noen flere som vil donere i 2024. Så er det bare å gjøre det. Og så ses vi i... Og så kommer jeg til å linke den der Vips i beskrivelsen. Og Panderen. Ja, så det ikke får med deg Vipsen, så det kan donere hvis det ikke vil donere til oss. Og så ses vi i... Men dere må huske på det at der ikke donerer, går til YouTube-videoer. Ja. Så hvis det er noe spesielt til YouTube-videoer jeg ønsker eller noe, og hvis jeg ikke donerer, så kan jeg for eksempel, når jeg ikke donerer på Vips, kan jeg skrive noen forslag. Ja. Og så ses vi i neste video. Ja. Og så må dere huske å abonner, like og kommentere. Og så må dere huske å ha en fin dag, uke, kveld eller videre. Ja, og husk å gå inn på Panderen. Når dere ser denne videoen.